Da gjør jeg et forsøk på å vise hvordan man kan finne frem til sin egen fasit. Å lage sin egen fasit ved å bruke geogebra i det temaet som vi jobber med nå. Ligningssett. Når vi driver med ligninger med flere ukjente, så kan vi bruke geogebra, som jeg har på høyre side. Og nå skal, vi, nå skal jeg prøve å bruke det for å vise svaret på ligningen som jeg har markert i blått på venstre side nå. Jeg har tatt med innsetningsmetoden under i tillegg. Nå skal vi se hvordan vi kan løse den samme i GeoGebra. Hvis jeg skriver inn den første ligningen min, og jeg kan skrive den akkurat slik som den står, X pluss 5 Y er lik 10, trykker jeg enter, da får jeg en graf som viser ligningen min. Jeg kan også gjøre om slik at jeg får Y er lik og så prøve å sette det inn på den måten. Men GeoGebra hjelper oss med det. Så tar jeg eh, ligning nummer to, som er 3x minus y er lik 14. Så trykker jeg enter. Det jeg får frem da, er enda en graf. Det som vi finner ut ved å løse ligning i GeoGebra, Det er det samme som vi finner ut ved å løse det for hånd. Det vi gjør, er at vi finner et sted hvor X-verdien er lik og y verdien er lik for begge ligningene. Det vil si at vi får, som vi ser nede til venstre her nå, vi får ett mulig svar hvor begge ligningene kan stemme overens med hverandre. Det kan vises grafisk, som på høyre siden her, ved å finne skjæringspunktet mellom disse to grafene. Da blir det kanskje enda lettere å se hvordan vi løser ligningssett også. For å finne dette skjæringspunktet så går jeg til verktøylista her oppe. Finner jeg skjæring mellom to objekt, trykker jeg på den ene grafen og trykker på den andre. Og da får jeg opp et punkt som viser meg at det skjæringspunktet er 5,1, dvs. Si at vi har X-verdi 5, Y-verdi 1. Og det er det jeg har også vist på venstresiden her i selve regnestykket. Så det som går an å gjøre nå, er at dere kan ta en hvilket som helst, et hvilket som helst ligningssett og først skrive det inn i GeoGebra, eller skrive det inn i GeoGebra etter dere har gjort et forsøk på å løse ligningssett. Skriver dere riktig inn i GeoGebra, så har dere fasiten med en gang. Jeg kan vise et, et eksempel til. Så kan jeg fjerne de to ligningene som jeg har. Og så kan jeg skrive inn et par nye. Neste oppgave, som er fra boka i hvert fall, er 4x pluss 2y er lik 0. Skriver inn det første, og så skal jeg skrive inn det andre. 3X pluss Y er lik minus 1. Og nå skal vi da finne frem til skjæringen mellom disse to grafene. Vi kan enten prøve å lese det av ved å zoome litt inn. Men det er vanskelig å lese av slike punkt her. For å, være det helt, for å ta det helt nøyaktig så finner vi skjæring, eh, verktøyet for skjæring mellom to objekt. Og så kan jeg enten klikke på selve grafene, eller så kan jeg t klikke på hver av funksjonsuttrykkene. Trykke på den første, og trykke på den andre. Klarte jeg klar å få, få litt feil her? Hvis jeg trykker på den ene, og så trykker på den andre Sånn. Så finner vi frem til et nytt skjæringspunkt. Og... Når vi har ligningssettet som vi ser her oppe i algebrafeltet, så vil punkt A, som vises her, minus 1 og 2, det vil være løsningen på ligningssettet ved at x er lik minus 1, og y er lik 2. Så dermed så har dere en måte å finne ut av å, å lage en egen fasit til oppgaver som har med ligningssett å gjøre.